Da er vi kommet til oppgave fire, som er sånn at når du trykker på knappen slett bilde, så blir bildet slettet. Og da kunne jeg lagt den inn her, men da måtte jeg gått inn i HTML-dokumentet og endret funksjonen som man kjører på når jeg klikker på den knappen. Så derfor så tar jeg egentlig oppgave 4A og 4B sammen. Så hvis vi scroller litt ned her. Så, først så vil jeg ha den rett og slett til å slette bildet. Så jeg kjører den vanlige funksjonen for å være sikker på at dokumentet er lastet. Og så tar jeg krøllparentesen. Husk å ha en parentes på slutten der og en semikolon. Og så kan jeg begynne å skrive koden. Og dette her er fryktelig lett. Og her kommer vi til å se hvor enkel den koden her kan være. Så vi tar en hashtag. Og så må vi ha bilde 1 er i den. Så jeg skal gjøre noe med det bildet som har bilde 1 som ID. Og det jeg skal gjøre, jeg skal slette bildet. Så det er bare remove. Parenter på slutten for at dette er en funksjon. Semikolon. Lagre. Refresh sida. Og slette bildet. Og det er veldig enkelt. Remove er veldig kraftig, og det som er det jo da at hvis jeg nå lister alle elementene, så ser jeg at bildet ligger her. Trykker jeg slett bildet, og lister alle elementene i diven, så ser jeg at bildet ikke lenger eksisterer. HTML-dokumentet vet ikke at det har vært et bilde der, ever. Men det som er det jo da at jeg kan nå for eksempel gå inn her, og så kan jeg si at i stedet for bildet 1, så vil jeg ha div 1 som skal slettes. Og da sletter jeg alt innholdet i div 1. Og skal vi se. Det vi også kan gjøre er at hvis jeg tar bort den. Og den. Det han vil gjøre nå, nå vil han reagere på alle divene som finnes. Lagre. Og da sletter han på det div 1 og div 2, og hvis du har 100 diver på siden, så vil han slette alle 100. Så, opps, opps. Hashtaggen er viktig. Den gjør at vi går på en ID. Og for de som kan CSS, så er det en punktum for å snakke om en class. Men her jobber vi bare med ID, og diven heter div 1. Så det var hvordan jeg sletter bildet. Men hva er det nå hvis jeg nå for eksempel skal slett og legge inn bildet på en gang? Altså, hvis jeg står slett bildet, så skal bildet bli borte. Men da skal også teksten endre seg, sånn at det blir sett inn bildet. Når jeg trykker på sett inn bildet, så kommer bildet tilbake. Kommenterer bare ut den koden der. Flytter vi bare den litt lenger ned. Så det vi må gjøre her, det er at her trenger vi også en if-setning. Vi må teste om innholdet på knappen er det det skal være. Så jeg starter med å lage en if-struktur. Og da trenger jeg ikke tenke jQuery. Det er bare en vanlig, helt enkel if. If, parentes, det er betingelsen som skal testes. Krøllparentesene, det som skal skje hvis det er sant. Og hvis det ikke er sant, så skal følgende skje. Så der har jeg if-strukturen. Ok. Så hvis det står slett bildet, hva skal jeg gjøre da? Jo, da skal jeg slette bildet. Så da må jeg bare finne bildet. Som er bildet 1. Og så må jeg si hva jeg skal gjøre med bilde 1? Jo, jeg skal, ja, punktum. Og jeg skal remove det, jeg skal slette det. Det er det jeg skal gjøre hvis bilde 1 er der.
Men samtidig så skal jeg også endre teksten på knappen til å ikke lenger hete slett bilde, men sett inn bilde. Så da må jeg tak i knappen. Skal vi se. Dollar, parentes, gåsøgne, hashtag. Og den knappen. Hva heter den knappen da? Bildeknapp heter den. Skal vi se, ja, bildeknapp. Beklager, jeg ble litt forstyrret. Det er en bil som bråkner utenfor her. Bildeknapp, så nå får jeg tak i den knappen som forløpig der står slett bildet på. Og det jeg skal gjøre, jeg skal endre teksten på den. Så, tekst, parentes, og det som skal være innen parentesen er det som skal stå på knappen nå. Sett inn bildet. Se om vi kommer bak der. Så hvis betingelsen er sant, slett bildet, ny tekst på knappen. Hvis betingelsen ikke er sant, så skal jeg da sette inn bildet, og så skal jeg endre teksten på knappen. Så jeg tar det enkleste først. Jeg bare rett og slett tar den knappen, og så sier jeg at nå skal den hete slett bildet. Slett bildet. Ok, hvordan får jeg da lagt det nye bildet? Og da går jeg, og så tenker jeg, hvor skal jeg ha bildet? Jeg skal ha det inn i div-en. Så vi tar en dollar, hashtag, div 1, som er stedet der jeg skal ha det bildet. Og så skal jeg append. Jeg skal legge til append. Og nå kunne jeg ha laget det bildet på samme måte som vi gjorde før med å så opprette et nytt HTML-element. Men skal vi se om vi ser hvordan jeg gjorde det sist her da. Document create element image. Så la jeg til noen parameter på det. Så her skal jeg rett og slett appende et bilde, men jeg må ha et bilde å appende. Så da har jeg en parentes, og så er det dollartegn, ny parentes, og gåsøgne. Og her skal jeg opprette en ny HTML-tag. Og hvis vi husker fra oppgave 3, til å lage en ny paragraf, prinsippet er det samme her. Og det som skal være her, det er da en img-tag. Og den skal ha en source, lik. Og i HTML så ville jeg hatt sånne gåsøgne, men her er det litt spesielt, for at da tror jeg at det gåsøgne som jeg skriver her nå, er for å avslutte den. Så den må vi bruke til å kalle en escape character. Det er en sånn backslash som gjør at han skjønner at gåsøgne her egentlig ikke er et gåsøgne. Eller at han ikke blander det inn i JavaScriptet. Så jeg tar den, og så må jeg ha teksten på bildet. Navnet på bildet. Filnavnet. Smiley 1. Skal vi se, den datt litt ut. Ja, smiley1.jpg. Som er en escape-karakter og gåsøgne. Og komma id lik escape-karakter. Ikke to, men gåsøgne. Så dette ble en litt sånn knotet til image-kode, men altså det er en HTML-kode. Image, source, smile 1 jpg, id, lik bilde 1, som er den gamle id-en, og avslutter den. Og hvis jeg går inn og ser på HTML-koden her nå, så er den egentlig stort sett helt lik. Ja, her har jeg satt inn en størrelse på bildet. Rekkefølgen på id, source og height her har ikke noe betydning. Men her ser dere at her er gåsøgne uten den skråstreken.
Mens her så må jeg bruke en escape-karakter, sånn at han ikke blander dette sammen. For den gåsehudet som er på starten her må avsluttes, og den må helt her borte. Så ser vi at teksten inni her blir grå, og så viser at dette er inni et gåsehud. Hvis jeg bare tar bort den fraseringen til, klar og tydelig, grå ut, viser at dette her er et tekstelement på en måte. Ok, og da tror jeg jeg må ha en parentes til, kanskje. Parentestelling, den første, det er like med Notepad++. Markerer en parentesen som markerer den andre. Autotest der, markerer den, autotest der, markerer den, autotest der, og ingen flere. Ok, så da har jeg fått parentesen riktig. Slette bildet, endre teksten. Opprette nytt bilde, er det egentlig. Legg til et element, som er det nyopprette bildet. Og endre teksten på knappen. Men dette her skal han jo bare gjøre hvis en eller annen betingelse er sant. Og den betingelsen som vi sjekker på her nede, er at vi fikk tak i tekstelementet som er i knappen, altså knapp inner HTML. Og her oppe, så må jeg da gjøre det. Så nå er jeg inne i if-setningen og skal lage betingelsen. Og også her, nå er jeg også på jQuery, så nå tar jeg dollartegnet, parentes, og så tar jeg hashtaggen, jeg ikke glemmer. Og den heter bildeknapp. Var det ikke det? Bildeknapp, ja. Så er det den knappen sin tekst jeg skal ha tak i. Hvis den teksten, og du må huske å ha det i parentesen på slutten, hvis den teksten er lik gåsehudet, og parentes slutt, skal vi se. Så betingelsen er at hvis knappen på den teksten er lik bildetekst, så skal han kjøre dette her. Vi får se, lagre. Dette blir en litt lang video, men vi får se. Refresher siden, prøver vi. Og han endrer teksten på knappen, men bildet blir ikke borte. Dette var spennende. Da må jeg se det på koden. Jeg tror det er kanskje bilde 1. Den skal være bilde 1 som er i den. Og lager det og refresher. Slett bildet. Sett en bilde. Slett bildet. Sett en bilde. Og jeg klarer fint å slette bildet. Men jeg får ikke satt det inn. Else image. Og her har jeg skrevet koden feil. SRC for source. Lagre. Og refresher siden. Slett bildet. Sett inn bildet. Oi! Og jeg får ikke satt inn bildet riktig. Her ble det jo litt pinlig. Har jeg skrevet bildenavnet feil? Smiley, ikke smiley igjen. Nå da. Nei. Vi ser. Og da må jeg bare rett og slett gå inn her og se at bildet er smiley. Pass på at jeg har riktig fin navn. Da gikk det. Så det jeg hadde gjort feil, det var at jeg hadde en feil ID. Jeg prøvde å slette noe med ID bare bildet, og den finnes jo ikke. Bildet 1 klarte han å slette. Og det andre jeg hadde gjort feil her, det var at jeg hadde skrevet SCR i stedet for SRC for source. Og at navnet på bildefilen, altså filnavnet, hadde jeg skrevet feil.
Så rett og slett noen trykkløyfer. Men nå virker det. Det er mye mer vi gjerne skulle ha sett på her. jQuery er et veldig kraftig verktøy. Det har masse funksjoner. Du kan sortere, liste opp array. Du kan gjøre veldig mye ting. Og et bibliotek er jo egentlig bare et JavaScript som er lagret, der man har en fast standard på hvilke funksjoner som er der, og hvordan disse funksjonene kan brukes. Så du kan rett og slett lage ditt eget JavaScript-bibliotek. Men ofte så er det jo, når du skal gjøre de store tingene, så er det greit å bruke de proffverktøyene som er optimalisert og kjører mer effektivt. Det forklarer seg for denne gang.